Og da vurderte vi at vi skulle skaffe det, men det ble to katter i stedet da. Det ble to katter. Ja. Det er helt for jævlig. Det vil jeg ikke anbefale. Nei. Det er så slitsomt å ha katter, liksom. Og der han der bjellefyren. Det var det. Faen, altså. Og så er alle vi på samme sted også, da. Fuck. Nei, sånn som kattene våre da, for eksempel, de tar jo så mye energi, og de går og mjauer hele tiden, for de er så spesielle, så de savner oss så jævlig når vi er borte og sånn. Så de bare går og mjauer og sånn når vi kommer hjem. Det er helt utrolig, vet Hva fader er de? Hva er de røde oppå den bygningen der? Ser du det? Der, ja. Hva faen? Jeg vet ikke. Å, jeg ser den! Shit, han er borte ved bussen, tror jeg. Å. Hører bjellene? Oi, jeg satt meg fast. Ikke si at noe blir tatt allerede da, før jeg i hvert fall får tatt én generator. Det er så dritt. Ja, men på det mappet her, så finner jeg aldri generatorer. Det er helt for jævlig. Hvis du kikker opp mot lufta, altså, eller lufta, opp mot skyene, holdt jeg på å si, da er det litt lettere å se dem, for da ser du lyskasterne. Ja, men det er liksom... Det er ikke lett, nei. Oi, her. Er det du? Nei. Jo. Nei. Jeg tok bare litt tid før du dukket opp. Men det som er så dritt med han usynlig fyren er at du veit ikke at han er der før han er der. Jeg venter litt, jeg. Kanskje han ikke kommer. Ja, det er ikke alltid det kommer. Jeg hører bjelle, da. Men du vet liksom ikke at han er der før han plutselig er rett oppi deg, så å si. Nei. Det er litt sånn kleint med den der usynlighetsgreia. Og pluss at jeg er dårlig til å komme meg unna, så er ikke det en bra kombinasjon. For det er sånn bare, å, der er du, ja. Å, der er jeg, der er vi, ja. Ja, det var den korte runda. Ja. Jeg er snart ferdig med denne, da. Jeg ser allerede en T borti der ved bussen. Er det buss? Det må være en buss. Ok, da er den ferdig. Jeg har begynt på den borte her nå. Nå må jeg bare holde litt utkikk. Kanskje det er han... Å. Der, ja. Nå er det en som har tatt her. Kanskje det er en generøs en hvis han kanskje kan la oss løpe rundt den litt, kanskje? Er det det? Der er du, ja. Jeg suger sjelen på å være den morderen, ja. Det er helt utrolig. Ja, jeg gjør det sjæl, jeg. Jeg synes ikke det er så veldig gøy sånn der å... Være overlevende. Helvete heller. Det går. Det går bra. EI! Fader. Faen. Den er liksom snart ferdig, jo. Og pass deg nå. Og, jeg tror jeg ser den der borte. Å ja da, 150. Kom igjen nå, straks ferdig. NEI! Kom igjen da, bare bli ferdig! Yes, nydelig. Der! Nice. Jeg tror han er langt borti der, så vi kan kanskje begynne på den her. Hopp. Å, hallo. Vent da, stopp, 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 stopp. Jeg har det. Stopp, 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 stopp. Han kommer. Helvete, han er der. Han bare blir ferdig med å heale han. Takk skal du ha. Shit. Jeg vet ikke om jeg tør det her, jeg. Oi, faen, jeg bomma, vet du. Jeg er jo så jævlig ute av takt, vet du. Det er helt utrolig. Jeg har fått jo da tre stykker, da. Det er jævlig bra. Ja, fy faen. Da skal jeg ikke jinxe, da, for det er ikke bra. Så mange som jeg har klart å bomme på, så er det helt utrolig. Ja. Vent da, hva? Ok, det var en annen. Kom igjen, da. Liksom ikke hvor jeg... What? What? Jæklig random det der var, da. Jeg visste ikke at... Jeg så ikke at jeg ble tatt en gang, jeg. Nei, ikke jeg. Heller. Passer ikke at han står der nede, da. Usynlig. Hvis han står helt stille, så er det jævlig vanskelig å se igjen. Det er det.
Men jeg er straks ferdig med denne, så da trenger vi bare en til. Ja, jeg holder på med nå, jeg er halvveis. Å, nice. Og så ble han slått. Å nei, nå ble han andre tatt også, fordi at han skulle ned og redde den, vet du. Kanskje vi kan... Kanskje vi kan komme oss unna, Ida? Ja, det hadde vært jævlig fint! Kom igjen da! Å, jeg hører det! Kom igjen da! Kom igjen! Yes! Hvor faen er det? Å, den er helt borti der da, faen i helvete! Men var det ikke... Det er en dør bak oss også. Bort fra bussen. Ved bussen, ja. Ok. Jeg skal bare rote litt i den kisten her, jeg. Gjør det, du! Jeg fikk en lobbeløkt. Og der er han, ja! Er han rett der? Ja, han er og åpner døra. Skal jeg gjemme meg i gress her, så jeg slipper å... Åh, jeg hadde åpnet døra, ja. Åh, han hadde jeg fukt, da. Ja, jeg vet, jeg så det der. Jeg hadde tenkt å gå ned og redde meg, så så jeg at han var så jævlig lov. Sorry, Skeletor. Men du er fukt. Wow! Kom igjen, Tom! Ok, jeg tror ikke jeg ser å gjøre det lenger. Døra oppe ved bussen. Jeg satt og fikk sammen på en generator, jeg. Skal jeg fortsette litt, tro? Jeg har litt lyst på litt flere poeng. Vet du hva, jeg gjør det. Hvis jeg dæver nå. Fy faen! Ok, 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 ok. Jeg tror ikke det er sjaks. Der er han! Halla, halla! Ok, det går bra, det går bra, det går bra! Ha det bra! Bra, det kan være bra. Åh, endelig kommer vi på skjønnen da. Åh, fy faen altså. Nice. Det er derfor vi...